Du kan lage sånn tinfoliehatt. Dette for 5G. Dette ser meget bra ut også. Famous last words. Ok, jeg har en plan. Og jeg vet at dette her er alle frisører sitt store mareritt, er at folk skal begynne å farge håret sitt hjemme. Men jeg har sett denne trenden på Dua Lipa blant annet, og jeg tror at det er litt sånn tenåringstrend, så det passer jo perfekt da, at de akkurat nå har bygget 30 år. Og det er den lyst oppå, brunt under. Jeg hadde egentlig lyst til å gjøre det, helst i morgen. Frisørene er jo stengt, så det får ikke gjort. Men jeg har sett en annen ting på Instagram. Noe lignende, bare i en litt mindre skala. Og det er rett og slett lyslugg. Så det er på en måte en sånn, jeg vet ikke hva man kaller det en gang, for jeg har ikke satt meg inn i dette her, men det er i hvert fall at man da får to forskjellige farger på håret. Og jeg har jo vært litt i beta om dagen på om vi skal ha lyst hår igjen, eller om vi skal ha brunt. Så hva er jo bedre om å ha kombinasjonen både blont og brunt? Jeg har spurt frisøren min hva hun tenker, og hun ristet på hodet og sa ja, ja, det får du gjøre på eget ansvar. Jeg har ikke farget håret mitt hjemme på hvert fall 10 år. Men altså, hvis jeg ser ut som en idiot da, så står jeg godt i det. Jeg skal nå bare være hjemme uansett, jeg bryr meg ikke. Så dette føler jeg at dette skal jeg bruke dagen min på i dag. Jeg skal gå ut og kjøpe butikkfarge på Kiwi liksom. Så da er det jeg og alle 13-åringer på TikTok som skal ha sånn hårtrend. Ok, men da skal jeg gå ut. Jeg har fått hjelp av han som jeg bor sammen med. Så da gjelder det bare å finne den riktige da. Og jeg er jo 99% sikker på at vi ikke kommer til å finne den riktige. Så lenge det ikke brekk. Spennende. Jeg har vært ute og kjøpt hårfarge. Aldri kjøpt det riktig. 99 kroner koster den. Det kan gå i alle retninger, men det jeg tenkte bare skulle vise på vei opp trappa her, er at utenfor så har jeg altså... Det er en liten due som jeg har laget her. Men da kan jeg følge med på duelivet her ute. Så vi skal ikke plage det her. Uff, stopper. Da er vi klar for å gjøre et eller annet med dette håret. Jeg har funnet ut det at det heter da altså face framing. Og når jeg søker på det, en ting er jo søte jenta, hvor det ser veldig vellykka ut. Og så er det jo veldig mange andre som har prøvd dette for eksempel. Men det kan jo gå sånn at det er sånn det blir hos meg, og det er jo lol i så fall. Vetle? Hallo? Herregud, han er så treg. Vetle? Er du klar? Han er på do, ja. Og Vetle har jo ingen erfaring med hår selv. Han er kortklipp, har ingen frisørutdanning eller noe som helst. Men jeg tenker at hvis vi er to om det, så føler man seg litt mindre alene da. Og så har man jo da et par ekstra øyer. Så da skal jeg egentlig bare... Jeg bare åpne. Jo, men altså skal man ikke ha lengden først og så røtter den etterpå. Du bør ikke begynne å freestyle liksom, men det er det jeg føler er riktig. Jeg tenker freestyle er best. Kan man ikke bare ta alt da? Ja. Det er jo ikke noen som skal se det uansett. Men da må du hjelpe med å... Ok, jeg ringer meg. Hallo? Hva skjer? Du, jeg bare lurer på. Nå har jeg kjøpt, men skal man... Skal jeg ta på hele med en gang? Eller skal jeg ta liksom litt først og så opp med toppen? Det du må legge på først er absolutt der du har eventuelt en farge først. Hadde du lagt på en farge i hele den seksjonen der nå, så hadde det blitt hvit i typen. Ja. Så hadde det blitt gul, og så hadde det blitt oransje, og der er det en farge. Så du legger farge på venstre beina først, og der det er farge. Du ser veldig bekymret ut. Ok, jo, men jeg ringer deg hvis jeg blir krysset. Herregud, stakkars. Du har sagt at jeg ikke har noen som helst forkunnskaper om dette. Nei, jeg har prøvd også å hinte til at du ikke har... Hår? Ok, men da bare tar jeg og kjører den oppi. Ok, og da skal vi prøve å holde det cirka 1 cm ut. I hvert fall bare ikke helt inntil, liksom. Nei, nå fortelte vi det. Vi kan jo ta det her sammen. Ja, det kan. Men jeg føler at vi må ha litt mer. Vi kan ta litt mer. Det blir morsomere da. Men kanskje jeg kan ta en gaffel for å på en måte... Det er noe forskjell med... Ja, men jeg vet ikke om det er liksom om hva det gjør, om det er bare for å beskytte det, eller for at det da får puste bedre, liksom. Vet ikke, men det er sånn, for eksempel når du lager bakt potet, så burde du ikke... Da tar vi bare av den for å se, da. Ser ikke så stor forskjell. Ingenting. Jeg tror jeg tar på meg. Og så venter vi 10 minutter til. Det er sånn proffpakke denne gangen her. Jeg hadde vært så smart at jeg hadde lagt ut på Instagram med den lille dørten som stod der, og da fikk jeg da beskjed om at det er ikke så lurt å krølle sammen sølvfolien, for da kan det bli ujevnt. Man kan lage sånn tintfoliehatt. Fatt jeg på 5G? Fatt jeg på 5G. Men nå lukta det litt sånn...
brent. Nå skal vi faktisk lage en hatt. Kan du det? Om jeg kan lage 5G-hatt. Av med hatten. Tar av med hatten for meg selv. Åh, det går jo ikke. Ok, siste 10 minutter. Hvis ikke så gir jeg f*** opp, altså. Da blir det ikke blond lugg på meg. Herregud. Ok, liten oppdatering her. Nå snakker vi med to forskjellige frisører. Fått bekreftet at dette her, det er ikke blacking. Det er farging, og det er derfor det skjer ingenting oppi her. Det er mye mildere for håret selvfølgelig, men det vil jo ikke ha noe effekt på mitt hår som er mørkt. Herregud, går det om det blir mer. Så jeg må ta ut mer. Jeg børser med det, for det bare gjør det. Det kommer en skam. Ingen børser. Ja, det er faktisk 0% forskjell. Nei, men da har vi nå i hvert fall kastet bort et par timer da. Dag 2, samme klær. Vi prøver på nytt igjen. Det er et eller annet som skjedde her i går, men det er ikke bra, altså, for det er noe grønt her. Så da har vi kjøpt nå en ny, og denne gangen bleaching. Bleach maximum. Da er det bare å kjøre opp i dingsen. Skulle du gjerne hatt med det bildet også, men du er så høy, så det er liksom uansett hva man gjør. Oi, nå er det en fugl ute. En liten søtten. Du bare tenker når du har musikk, så blir den veldig langt. Det er jo egentlig veldig fint som det er bare. Knekk av. Sånn. Jeg håper ingen frisør har sett på dette her, for dette er faen med en mareritt. Du ser ut som en sånn anonym toller. Jo, men nå nærmer vi oss slutten, men nå har vi brukt litt lang tid, sånn at nå tror vi kanskje at det bakerste er ferdig, så nå kan det hende at vi får en sånn 5 forskjellige fargers look. Det er jo litt spennende da. Kan du holde på? Oi! Ja, det har skjedd noe baki her. Du ser det ikke, du. Hvis du kan jo holde av disse. Jo, men nå blir jeg veldig nysgjerrig da. Denne gul. Ja, ok. Men... Men det er jo definitivt en annen effekt enn den du hadde i går. Ja, det er ikke så rart det, når dette faktisk er bleking. Jo, men da tar vi bare og drar det ut. Men hva ler du av? Nei, det er bare... For du må bare si for hvis det er noe som ser jævlig ut. Det er jo ikke noe hemmelighet at det er liksom en slags gul tone her. Jo, men jeg synes det er fint, ja. Se på her, ja. Herregud, jeg trodde nesten det var Dua Lipa som satt der i nå. Ja, men da venter vi 3 minutter til, og så skal jeg skylle ut. Da vil sannhetens time komme. Jeg har jo ikke lagt ut noe siden jeg går, så jeg la ut det ene bildet av at jeg holdt på å farge og håret. Nå skal jeg den på jordel lure på om det er bleika, altså luggen. Time will show, altså. Ok, skal vi sjekke da resultatet? Skal vi se. Nærmer seg. Nærmer seg, eller? Jeg fortsatt vil skylde... Nei, jeg vet ikke. Ingen forutsetninger for å si noe som helst. Men jeg tenker at jeg er veldig nysgjerrig. Jeg har så lyst til å se hvordan det ser ut. Det kan hende du bør ha hjelp, det der. Skyllinger, liksom. Nei, det er bare å dra det alt ut. Jeg har bare pass på at det ikke smeller ned i ansiktet ditt. Ja, litt gult, ja. Kan jeg greie. Hva synes du? Det ble fint. Nå ser det helt oransje ut. Men så skal det ha opp i sånn, så skal det sitte i 2 minutter. Oi, nå blir det sikkert. Nå er det jo helt grønt. Oi. Men er det borte nå, det blå her? For det er bare føn i. Fersen. Det er det samme som når du skal ta ned bål. Det er det. Jeg tror egentlig du har fått det du ville. Men så er spørsmålet bare om det er fint. Jeg synes det er fint. Nei. Altså, ja,
fordi at når det sånn, så det ikke noe fint. Men jeg tror at hvis vi kan, make it work, hvis det blir sånn, ja. Jeg veldig fornøyd. Ja. Men ja, den her jo gul da, så ja. Men jeg tenker jo at det kanskje går over. Men det jo litt, det mange nyanser her da, det kan man si. Det det. Og så kan jeg jo style det sånn at det blir litt nydelig. Poenget jo at det skulle være en litt lysere lugg, og det har jeg nå. Mm. Jeg skal ta blåsjampoen en gang til, og så skal jeg style det, og så skal vi se ferdig resultat. Ok, så here's the deal. Og dette jo egentlig ganske fint når det bare ligger sånn. Men selvfølgelig, hvis man gjør sånn, så vet jeg ikke om jeg helt om jeg synes det var like fint. Åh, fy f***! Altså, man ser meg i hvert fall i mørket. Jeg vil ikke anbefale noen å gjøre dette her hjemme, fordi at jeg synes synd på alle frisørene som må fikse opp i alle feilene som vi har gjort mens vi har suttet i karantene. Ok, jeg vet. En siste kron på verket. That's all I can say. Peace out, A-Town.